Og da har det betydd så mye, ass. Jeg var veldig usikker på meg selv når jeg var liten. Og så begynte jeg på teater. Jeg dro på Splash Camp. Jeg har lært så mye. Du aner ikke. Jeg har fått så mye mer selvtillit. Og jeg har møtt så mange nye folk. Du aner ikke hvor mye det har betydd for meg selv. Det har vært det morsomste kurset jeg noen gang har hatt, faktisk. Ideen er jo da at jeg skal være sånn lykketråd. Man ser masse sånne folk som er skikkelig neffer og ikke glad, da. Så da skal jeg gå rundt og bare ta på dem, sånn at de overfører energi. Og så blir de skikkelig glad. Ja. Du føler noen nedvinner, så du må sjekke.